Jeg synes dyreparker er litt trist, jeg. Å se dyr være innesperret mot sin vilje, liksom. Jeg er enig. Kan vi mennesker egentlig rettferdiggjøre og behandle dyr på denne måten? Unnskyld, jeg er dyrepasser her, og jeg vil bare betrygge dere om at her i parken bryr vi oss veldig om dyrene. Og vi spiller faktisk også en utrolig viktig rolle når det kommer til å konservere trua dyrarter. Akkurat som den tapiren her. Ja, for i begynnelsen hadde vi jo bare én tapir. Takket være vår pleie og omsorg har vi fått et helt nytt kull med tapirbabyer. Og det er jo positivt. Oi, sier du det? Det er jo helt fantastisk. Ja, nå fikk jeg faktisk et helt annet syn på dyreparken. Tusen takk. Ikke tenk på det. Det er bare hyggelig å kunne opplyse litt. Vent litt. Hvor fikk de et nytt kult tapirbabyer når de bare hadde én tapir? Nei. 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 Å, oh, nei. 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 Å, oh, nei. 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 Nei, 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 nei. Nei. Å, oh, nei. Jo. Nei, nei, nei. Nei, nei. Jo. Nei. Dette stedet er helt fucka.